Siden jeg utfordrer deg på fart, så jo Flo jævlig opptatt av fart når han driver med spillelogistikk. Du kan sikkert diskutere seg. Han det på bakrommet. Han det og... Nå mener han at han har fått tak i noe som må testes ut, da. Og derfor så... Vi har en prøvespiller på tur inn, som skal være med oss og trene noen dager. Og han rask. Så vi kan ta imot han, Simen. Kan vi ikke det? Ju, hva heter den for noe? Ju? Jeg husker hva jeg sier. Jeg You say? Ok. You say. Hei, Martin. Okay, very good. I just made the introduction, and I got a few players who felt they are fast, quick. So I guess we find out during the next couple of days. But you're very welcome, and we're happy to have you here. Han skal være med oss og trene da en liten uke. Så da får vi sjekke farta vårt. Så det blir interessant. Ok, trening kommer til å være akkurat som normalt. Han skal bare være med oss og spille ball. På alt. På vanlig trening. Kun med påpann i torsken, så er det lastig støtt. Det lett trening, hva er det? Det lett trening i hvert fall for noen. Ok, Torstein? Ja. Vil du trene? Jeg vet ikke om det. Du nervøs nå, Torstein. Ja, ok. Jeg møtes 5 år. Spill på treppen nå. Ja, ok. Jeg går igjen. Tok treppen på nå. Tok det på norsk. That's your physio, so you tell me if you need anything. I will tell you a place in the desert. Okay. Flyger fra han der, altså. Når du speeder opp... Han høyere enn deg, Jonsen. Det fint. Nei, det fint. Ta med det, Marius. Ta med det, Marius. Hæ? Det. Morgen, det. Thank you.
nesten litt oppstyr. My guy. My guy.